Hei alle sammen, dette Gamer for Fun, og velkommen til nok en episode av Monsterbedriftens Krekkøya til PC på norsk Let's Play-en min. I forrige episode fullførte vi ørkenfeltet-delen, og i denne episoden skal vi ta arktisk treningsfelt. Da skal vi først begynne med sukkerhytten. Da skal vi velge Mike som figur. Så begynner vi med, akkurat som i alle andre episoder, å samle litt forhistorisk guffe. Her ute på øya har vi også en monsterbedriften mynt. Og som vi ser så er det ikke tillatt å bade i vannet her. Så detter vi ut i vannet, så vil vi da bli slått ut, eller da må starte på nytt igjen på den banen her. Her har vi en snømann som vi kan ta og hoppe på. Enda en rød guffe. Jeg valgte å velge Mike denne episoden fordi han kan hoppe litt høyere og holde seg litt lenger i lufta. Så det derfor jeg velger han i denne episoden her. Da har vi en sånn grønn robotbarn som kan ta og skremme. Så synes også Mike sin skremming er litt morsommere enn Sully sin. Så jeg prøver å variere litt mellom Mike og Sully. Det var en veldig dum kameravinkel, for jeg kunne egentlig ikke se noe av skremmingen. Så vi klarer å hoppe opp her. Så tar vi og hopper opp på kanten her, og går sakte men sikkert bort fra kanten her. Prøv å ikke dette ned. Over til neste side her, samtidig som vi prøver å snu kameraet litt, slik vi får bedre oversikt over omgivelsene. Vi kan også se en liten sånn, ser det som atomtegn. Det er da det vi kan låse opp etter vinterbanene, som er en slags sånn slinge som gjør at vi kan hoppe fort opp i lufta. Her er vi da en gul eller oransje sånn robot. Da tror jeg vi har tatt 3 eller 4, hvis jeg ikke husker det feil. Klart ikke å holde helt tellinga. Dette er da en oransje. Ser ikke helt at det egentlig er så skremmende det Mike gjør her, men de robotene blir redda det da. Der datt vi ned i vannet, det var ikke meningen. Da må vi da komme oss tilbake opp på det stedet vi var i stad og over igjen. Da går vi sakte over kanten her, prøver å hoppe litt slik vi kommer fortere oss over. Det var ikke så smart, for da datt vi rett ned i vannet igjen. Så da må vi begynne på nytt igjen. Skal vi se om vi... Ja, jeg tror vi tar sjansen på å ikke hoppe denne gangen her. Men gå sakte bortover langs kanten. Der klarte vi det. Så hopper vi over til neste steg. Da ser vi har hytten her borte. Som mest sannsynlig er sukkerhytten. Den siste roboten er på toppen av taket her. Så da skal vi ta og bære litt V-kuber bort her, slik vi kan hoppe opp på taket. Nå må vi på den grønne der. Men får lagt på den stablen da med tre stubber. Også et monsterbedriften-merke der. Så prøver vi da å hoppe opp på den snømannen-kalle her. Han har tydeligvis fulgt med skruer og muttere. Det er enda flere da trestubber. Da har vi fått ett hakk oppover. Vi tar den posen med kalorier, slik vi får litt mer liv. Så prøver vi å plukke opp den trestubbene her. Det var rad nummer 3. Det skulle være en til her borte, ser du sånn.
Så da vi helt fullt med skremmeguffen også. Så legger vi den på toppen. Ser om det noe mer på baksiden av hytta her. Der var det en forestående skuffe. Men ikke noe mer greier der, bortsett fra en søppelkasse her. Også en rød forestående skuffe. Så da kan vi ta hopp opp på toppen av stubbene her. Så vi klarer å komme oss opp på toppen av hustaket. Den klarte vi der. Hopper litt til. Her er vi den siste roboten. Det står også at vi kan klatre ned i pipen, men det skal vi ikke gjøre før hvis vi skal ta flere episoder senere da. Og gå for sølv- og gullmedaljene. Men det det opp til dere eventuelt, om vi skal prøve oss på sølv- og gullmedaljene. Jeg tenker jeg i hvert fall skal ta alle bronzemedaljene. Så blir det opp til dere om vi skal ta noen flere medaljer enn det senere. Ikke verst av en film med ett øye! Da tar vi og lagrer spillet. Og så får vi en liten videosnutt som vanlig. Basovski! Hvor det din lille enøyde grønnsak? Ok, for det første er jeg et krek. Skal du true noen, må du være presis. Dernest så er du teit hvis du tror å kidnappe meg skal hjelpe noe for å få deg til topps! Tror du ennå dette gjelder den dumme skremmerekorden? Vel, ja, litt. Altså, til du gliste så rart. Og nå synes jeg vel at det er blitt litt underlig her i denne. Jeg i ferd med å revolusjonere skremmeindustrien. Når det gjort, ja, så selv James P. Sullivan en av dem som jobber for meg. Ja, her har det visst skjedd saker og ting. Først skal jeg vite hvor ungen og du skal fortelle meg. Altså, jeg tror ikke jeg vet det. Ja, så du... Så det var da den lille cutscene. Da ser du at da tar vi at vi kan hoppe ned i pipen, men det skal vi ikke ta gjøre, for vi skal ta og gå tilbake til skrekkeøya og ta neste bane. Så tar vi og velger da den banen her. Den gangen skal vi være Sully. Dette er vel skiheisen-banen. Det er vel også en bane som jeg er minst fan av. Rett og slett fordi at du må gjøre det ganske mange ganger, både for å komme deg opp skiheisen, og for å ta den snøbrett-delen som kommer litt senere. Så der fikk du da tatt den første blå nerven. Det er også en del sånne piranha-lignende greier som her. Det er også en sånn pingvin, robot-pingvin her. Det her er vi da skiheisen. Det var ikke meningen å gjøre det der. Da gikk vi rett på den boksen. Vi går bak her og ser at vi får med oss den kalorien. Her er vi også litt mer forestående skuffe og en monsterbedriften mynt. Så da går vi opp her og kommer opp på skiheisen igjen. Der kommer en sånn. Treffer på den, ja. Så ser vi også at vi har et par nerver på siden her. Der klarte vi å hoppe over. Så tar vi den blå her. Skal vi se om vi klarer å vente på en heis, eller om vi må hoppe ned og så begynne på nytt igjen. Der var den skiheis. Den klarer vi ikke å treffe, så da tar vi bare den guffen her. Og så går vi ned og venter på en ny skiheis. Der var det en ny en forten. Pass på ikke dette av skiheisen. Nok en gang da, så ble vi dyttet av skiheisen med den boksen. Fordi at når jeg ser fra den perspektivet her, så er det litt vanskelig å se når den boksen faktisk kommer i nærheten av skiheisen da. Så opp igjen! Vi bare tar og si tusen takk til alle dere som har likt, kommentert og støttet meg på denne serien her.
Det har tatt en god stund siden forrige episode, men jeg har hatt en del annet å spille også. Så vil nok se at jeg tar fortsatt en liten stund til før neste episode av denne kommer. Men vi er snart ferdig, vi har bare to baner igjen. Så det er ikke så alt for lenge før vi er ferdig med det spillet her også. I hvert fall alle bronzemedaljene. Så her borte har vi den snowboardbanen. Det er derfor jeg velger å spille som Sully, fordi han faktisk bruker et snowboard. Mens Mike tar bare å sitte på et sånt skjold-lignende greie for å skli ned denne bakken her. Hurra! Hurra! Da prøver jeg å ta så mye guffe som mulig. Hurra! Så det var da første test. Prøver vi på nytt, men denne gangen så tar vi andre siden. Du ser da at man kan velge hvor man kjører, og da få en del forhjulstyr skuffe, samtidig som man også kan gjøre triks på hoppene. Hurra! Da har vi snart fylt opp guffemeteret, tror jeg. Så denne biten her og heisen i seg selv er grunnen til at jeg ikke likte de banene her så veldig godt. Fordi jeg følte at jeg måtte gjøre det om og om og om igjen. Så da prøver vi en gang til for å få de vi ikke fikk på den siden her. Så da fyller vi opp mer av forhistoriske guffen. Denne delen av spillet får jo meg til å tenke litt på 1080 Snowboarding som var til Nintendo 64. Og også bittelitt SSX som var to veldig bra snowboard-serier da. Da ser vi at vi har fått nok forhistorisk skuffe her. Så da går vi og skremmer denne gule nerven. Så det var en der, så går vi bare bort til skjeisen for å ta den nerven som står på siden her. Eller på andre siden. Denne gangen gjør vi ikke den feilen, vi tar nemlig å gå på siden av boksen, så vi ikke blir dyttet ned av den. Så vi bare hopper av her, for vi kan ikke kjøre helt rundt. Så bare venter vi til heisen kommer tilbake igjen, til at vi ikke kan kjøre nedover også. Her ser vi har en grønn nerve, i tillegg til en god del mer forhistorisk skuffe, og en monsterbedrift enn min. Så monsterbedriftmyntene er da ikke egentlig en viktig del av å få bronzemedaljene. Det er en del av sølvnivået, hvis jeg ikke husker det feil. Også for å få gullmedaljen, så må du da skremme alle nervene på hele banen. Skal vi se om vi klarer å hoppe over her. Der bor vi akkurat faktisk. Da går vi helt ned i bånd igjen, og så tar vi og kjører veien både opp og ned. Så jeg tror ikke jeg kommer til å gjøre de andre gullmedaljene eller sølvmedaljene med det første. Så ta gjerne og legge igjen en kommentar under på denne videoen. Så skal jeg vurdere det og gjøre det litt senere etter da vi er ferdige med bronzemedaljene. Bare hopper vi opp på heisen her igjen. Prøver å komme... Oi! Igjen, var ikke meningen det der. Gikk litt for langt ut på siden for å komme unna den boksen. Vi har også en del robotsnømen nedover i bakken her. Med Sully så er det litt lettere å kontrollere hopp og styringen an. Mens for eksempel med Mike så er det mye lettere å holde seg lenger i lufta, da siden han kan på en måte flakse med beina for å komme seg, holde seg lenger i lufta.
er en robotsnømann som vi tar og ødelegger. Så dette da den siste nerven på det nivået her. Da fikk vi bronse på denne skiheisbakken også. Først tar vi og lagrer, og så kommer det enda en cutscene. Jeg hadde aldri trodd det skulle komme dit. Ikke i min bedrift. Jeg beklager at jeg ble blandet opp i det. Spesielt du, James. Men nå kan vi rette opp det hele igjen. Til beste for bedriften. Sir, det ikke hennes dør. Sant nok, sant nok. Det deres. Så det var en liten dramatisk slutt der. For dere som har sett filmen, så vet dere hva som skjer videre. Men det var da denne episoden her. Vi tar da og hopper det her og går tilbake til Skrekkøya. Hvis dere liker det dere ser og vil se mer, ta gjerne og klikk på abonner-knappen og tommelen opp. Del også videoen med andre som har lyst til å se den. Og legg gjerne også igjen en kommentar under. Jeg har vært Gamer for Fun, og vi ses i neste episode.